Statsråden sa at alle relevante spørsmål både stilt og besvart. Jeg vil si at det mange relevante spørsmål som stilt, og det langt ifra alle relevante spørsmål som tilfredsstillende besvart. Men det komiteens leder tar opp, jo nettopp kjernen i det vi diskuterer. Det et stort sprik mellom virkelighetsoppfatningen som opposisjonen har, og den virkelighetsoppfatningen som regjeringen legger til grunn i forhold til økonomi og samsvar i forhold til struktur og reell operativ evne. Spørsmålet fikk jo ikke et svar. For hvor det man kan gjøre mindre investeringer i intervallet 9,5 til 15,5 milliarder kroner uten å gå på bekostning av forsvarsambisjonen? Og det stiller jo egentlig forsvarsministerens omtale av den avgjørelsen vi gjør senere i dag, som tidenes største investering for Hæren, på 9,3 milliarder kroner, i et annet lys når det under den nedre delen av dette intervallet. Statsråd Espen Barth Eide. La meg først si at det altså ikke slik at forsvarssjefen kom med et selvstendig forslag. Forsvarssjefen refererte vår egen plan, og den kjenner jeg ganske godt, fordi jeg var med og skrev den som statssekretær i 2008, for hvordan en rask innfasing av kampfly i perioden 2016-2020 skulle skje. Det var da med svært store topper, så store topper at den regjering som ville sitte i for eksempel 2019, ikke ville ha råd til å bevilge penger til noen andre ting utover å videreføre fjorårets budsjett på noen områder enn til kampfly. Jeg kjenner ikke den regjering som ville legge alle penger i den kurven. Derfor så valgte vi å strekke investeringen over flere år. Konsekvensen av det, selv med 28 milliarder i stedet for 37,5, at den årlige belastningen på Forsvarets vanlige investeringsbudsjett ikke blir spesielt mye større, og dette styrer vi gjennom noe som heter perspektivplan materiell. Og derfor så sier jeg igjen, det ingen foreslåtte tiltak i denne planen som ikke kan finansieres innenfor denne rammen. Så derfor det altså ikke noen konkret ting jeg har tenkt å ta ut, men jeg vil passe på at det stram og tydelig styring, at vi kjøper hyllevare der det mulig, at vi samarbeider med andre land om konseptet Smart Defense, og klarer å reprodusere strukturen slik vi har lagt opp til.